På Rjukan skal vi etablere et landbasert oppdrettsanlegg for ørret, basert på resirkuleringsteknologi, også kalt RAS. Denne teknologien den mest bærekraftige, skalerbare og miljøbevisste form for aquakulturproduksjon som i dag. Når anlegget står ferdig og fullt operativt, så skal det produsere om lag 9000 tonn ørret, som tilsvarer 22 millioner middagsmåltider per år. Denne type industri jo det Rjukan bygd opp på. Den andre industrielle revolusjonen startet jo her på 1900-tallet. Det var prosessindustri, så vi har god erfaring med å finne og bygge kompetanse rundt sånne miljøer. Vi ligger jo sånn til at vi har store vannmengder fra Hardangervidda, den beste kvaliteten. Og det samme vannmagasinet blir jo brukt til grønn fornybar energi. For å få til en ørret med høy kvalitet og god smak, så er det ingenting som er viktigere enn selve vannkilden. Det som er spesielt med vannet på Rjukan er at det er veldig rent. Det har en veldig god sammensetning av mineraler og så videre. Og så er det store vassmengder som ligger i denne kilden her, slik at du har en veldig stabilt låg temperatur. Så renere, kaldere og bedre vann finner du egentlig. Ørret er en art som vil like seg i ferskvann. Det er gode miljøforhold, så de lager en moderne rasanlegg, så vil det gi en fordel både på vekst, lave driftskostnad og da få en veldig god kvalitet på fisk. Med Osland sin ørretstamme og Rjukan sitt fantastiske planer på landbasert anlegg, får vi et flott produkt. Having spent 40 years in the aquaculture business with salmon and trout, I'm very excited to be part of this project as RAS is the way forward for sustainable production of protein products, especially fish that we need and the world needs in its nutritional requirements. There are many reasons why we have chosen the Rjukan Valley for the location of our site, but some of them are the pure top quality of the water, which is the raw material we need for the fish, and secondly, for its logistical geographical location. The Rjukan project is going to be the largest trout grow-out RAS recirculating farm in Europe, if not the world.